God kveld. I dag kan vi slå fast at det er like akseptert å bryte de ti bud som det er å leve etter dem. Mange snakker om et moralsk forfall. Hverken samfunnet eller nærmiljøet reagerer på at buda blir brutne. Vår barnelærdom er ikke lenger en rettesnor for hva som er rett og galt. Og for dagens oppveksende slekt, så må det jo virke ganske meningsløst å høre at du skal ikke bryte ekteskapet, at du skal holde hviledagen heilag, at du ikke skal stjele, og at du ikke skal lyge, og så videre. De som mener at Guds ord også sier nei til abort eller fosterdrap, det blir latterliggjort. Brudd på de ti buda hører til den aksepterte dagsorden. Først til deg, professor Inge Lønning. Kan vi vente at dagens ungdom i det hele tatt skal finne mening i de ti buda? Ja, det tror jeg nok, hvis de bare, nær sagt, lærer dem i det hele tatt, da. Det er jo blitt et problem etter hvert det også, at vi nok så lenge har holdt oss med en pedagogisk filosofi som går ut på at man helst ikke skal lære noe utenat i det hele tatt. Og det tror jeg jo ikke akkurat er noen god tanke, men det problemet du peker på er vel snarere tvetydigheten i den holdning som vi middelaldrende har utviklet. Og det er vel grunn til å tro at ungdommen er såpass intelligent at hvis det er forskjell mellom det vi gjør og det vi sier, så holder de seg til det vi gjør og ikke til det vi sier. Det har vel unge mennesker alltid gjort det. Er det slik at når mange nok synder mot et bud, eller så blir det akseptert? Så blir... Ja, altså det jeg oppfatter som den største utfordringen i dagens Norge, det er kanskje ikke de enkelte budene, men det er den gjennomgående tendensen til at vi ikke lenger oppfatter den enkeltes forhold til fellesskapet som et moralsk forhold. Jeg tror folk flest har instinkten i behold når det gjelder enkeltmenneskers forhold til hverandre. Vi reagerer når noen snyter og bedrar naboen åpenlyst. Men derimot reagerer vi ikke lenger når folk snyter og bedrar samfunnet. Og det ser jeg på som en ganske svær utfordring, for hvis vi bare, hver for oss, har rettigheter i forhold til samfunnet og ikke forpliktelser i forhold til samfunnsfellesskapet, da tror jeg ikke dette samfunnet vårt kommer til å bestå så veldig lenge. Når vi snyter på fellesskapet, det offentlige, her har vel ikke akkurat ungdomspolitikere og ungdomsorganisasjoner vist rett moralsk vei, da? Jeg tenker på dette medlemsjukset og... Nei, det er et av mange eksempler på at man ikke, tydeligvis ikke betrakter det som et moralsk problem når det man gjør ikke rammer direkte enkeltpersoner, identifiserbare enkeltpersoner, så betrakter man det ikke som et problem. Du kan ta andre eksempler. Det er ganske mange ungdommer i dagens Norge som tar imot betydelige stipendmidler fra Statens lånekasse som de vet at de ikke har rett til å ta imot. Simpelthen fordi de oppgir falsk boligadresse. Og det betenkelige ved det er at de fleste antagelig ikke opplever det som noe moralsk problem i det hele tatt. Fordi forholdet til samfunnet er ikke et moralsk spørsmål, men det er et spørsmål om hvor lur man er. Og hvis man bare lurer nok og gjør tingene sånn at det ikke blir oppdaget, så regner man med at det er ok. Kan vi snakke om et moralsk forfall? Det å gå for langt, synes du? Hvis det ti buda er det moralske rettesnora? Ja, i ordet forfall så ligger det jo en påstand om at tingene var veldig mye bedre før, for 10 år siden, eller 20 eller 30 år siden, og det tror jeg man skal være litt forsiktig med og bruke alt for store bokstaver på sånne sammenligninger. Men jeg tror at når det gjelder vårt forhold til fellesskapet og forpliktetheten i forhold til fellesskapet, så tror jeg vi er, om man skal si det litt sterkt, vi er inne i en situasjon hvor Norge er i fritt fall. Karsten Isaksen, det moralske forfallet, ser du det? Eller? Jeg ønsker ikke å være talsmann for en kristendom som handler om hva det bekymrede borgerskap mener at man burde. Men jeg er enig med Inge Lønning at ordet solidaritet er kjerneord i hele forståelsen her. Og det som har skjedd, det er jo at vi stille og rolig har forlatt patriarken Moses og gått over til politimester Bastian. For det folk lever etter i dag, veldig mange,
det er kardemommeloven. Man skal ikke plage andre, man skal være grei og snill, og for øvrig kan man gjøre hva man vil. Det er den folk lever etter i dag. Og jeg bare har lyst til å anmerke at den er fin og grei, så lenge man er ung og pen og vakker og rik, men det er en levemåte som er uten solidaritet. Kjell-Magne Bondevik. Ja, jeg enig i det. Og det som jeg tror, jeg mener jo at de ti bud er gode leveregler. De er gode for enkeltmennesket, de er gode også i den grad vi kan plante det inn i samfunnslovgivning og institusjoner, og mye av norsk lov bygger jo på de ti bud. Du kan straffes hvis du lyger, du straffes hvis du stjeler. Det er jo eksempel på at vi har... Du kan, ja, men blir du det? Ja, er det grovt, så blir du det. Så det er jo eksempel på at de ti bud er ikke bare for enkeltmennesker, men det er også faktisk på måten vi organiserer forholdet mellom enkeltmennesker på, altså det som er samfunn og politikk. Men det som er faren er det som Karsten Isaksen nå sa, at vi får en etikk, at du kan gjøre som bare, du kan være snill, grei og snill, og så skal du gjøre akkurat som du vil. Det er for enkelt. Summen av de ti bud er kjærlighetsbudet, og det er veldig viktig å huske på. Det er kjærligheten til medmennesket. Men jeg tror at de ti bud er gitt oss som veldig gode konkretiseringer på hva kjærlighet betyr i praksis. At det er godt for oss om vi klarer å leve etter det. Og så er det av og til det brister. Livet er vanskelig. Og da er det kjærligheten og omsorgen som skal ligge bak. Jeg er altså ute etter at vi skal ikke bruke de ti bud til å dunke folk i hodet med, som noen sånne kalde paragrafryttere. Men vi skal bruke de til å hjelpe mennesker til å få et bedre liv. Hvis jeg får lov til bare kort å minne om... Hvorfor skal de ikke dunke folk i hodet med de da? Nei, fordi at da tror ikke de fungerer. Altså, Jesus er jo selv det beste eksempel på hvordan en skal praktisere buda, synes jeg. Vi husker da fariserene og de skriftlærere kom til Jesus med denne kvinnen som hadde brutt det sjette bud. Altså brutt ekteskapet, drevet hor. Og så ville de steine henne, og så husker vi hva Jesus sa. Den som er rein, kaste den første steinen. Altså han verna om henne. Men så sa han etterpå, gå bort og synd ikke mer, sa han til kvinnen. Altså han kombinerte omsorgen og kjærligheten med å holde fast på det som er sant og rett. De ti bud er altså til hjelp for oss. Og det synes jeg kan forkynnes og sies mye klarere i dag, både fra kirke og fra andre. Men det er greit det med å ikke kaste stein og alt det, men er vi ikke blitt alt for redde til å trakke noen på tærne? Er det ikke det som er problemet? For vi synes jo synd på, jeg har notert meg bare et par ting her, det er synd på alle som tar abort, det er synd på alle som skiller seg, det er synd på alle drapsmenn, det er synd på alle som stjel. Ja, det er rett og slett, vi synes synd på alle, og så glemmer vi da tragediene på den andre siden som uskyldige blitt offer for dette. Det er enig, og det er fordi at vi havner over i den der kardemommelovsetikken, hvor du bare skal være grei og snill, og så ellers kan du gjøre hva du vil. Du kan ikke det. Altså det er noen retningslinjer som vi tror Gud har gitt oss fordi at livet da blir bedre å leve, og det må vi holde fram, og det må vi holde klart fram. Slik at det å ta et liv, ja det er å bryte det femte bud. Det er å snyte på skatten. Det er en økonomisk umoral som er å stjele. Og det må vi våge å si. Men vi skal gjøre det altså ikke for å fordømme andre mennesker, men for å hjelpe dem. Hvorfor er det så mange som bryter buda? Jeg tror at... Eller alle gjør vel det, men... Ingen klarer å leve etter de tider hver eneste dag. Da hadde vi vært fullkomne, og det er det bare en som har vært. Så det, og det er det tilgivelse for at ikke vi klarer heller. Men når ikke buda står sterkere i dag, så... Tror jeg det henger litt sammen med det som Lønning var inne på til å begynne med. Det er mange som vokser opp og som ikke vet hva som er rett og galt lenger, for vi har ikke våget å forkynne det og si klart fra, og det må vi gjøre. De må lære seg buda. Og det står faktisk en del i den gamle gode Martin Luthers lille katekisme også om hva disse buda skulle bety. Buda er jo utformet som ikke, som nei til noe. Men Luther i sin forklaring, han sa hva det skulle bety positivt. For eksempel det å hedre far og mor, det å holde dem høyt, det å ære dem, det å sørge for alderdommen, det å ikke stjele, det å være med å verne naboens eiendom, og så videre. Jo, men det bryter jo dere politikere et vesentlig bud. Det å ære din far og din mor. Hva gjør vi med våre gamle? Det er litt almesser i ny og ned, så blir det en eldre milliard, men det er jo uten... Stell i det hele tatt på de fattigste institusjonene vi har i landet, det er eldre institusjonene. Det må gå til å legge seg klokka tre om ettermiddagen. Fordi vi... Og her er det jo dere politikere som er synderne. Ja, vi er syndere, og vi synder sikkert både som enkeltmennesker og som politikere. Og jeg er enig i det at buda har faktisk noe å si oss også.
fordi jeg tror det til en viss grad. Dere også? Ja, også vi politikere. Men det har noe å si til oss, og det har noe å si til alle andre mennesker. Ingen kan fraskrive utfordringen i de tilbud. De eldre, jeg helt enig med deg i det. Nå skal vi være litt forsiktige av og til med å slå oss alle politikere i hardkorn, for det er jo faktisk noen som har forsøkt å få mer penger ut i aldersinstitusjonene, få flere enerom til de som ikke har det, selv om også vi har kommet til kort og kan sies å ha syndet mot det budet. Ivar Alver. For den som ikke er slått med blindhet, så er det jo for så vidt lett å se at trosgrunnlaget i den norske kirka er i ferd med å smuldre opp. Hovedårsaken den er etter min mening at den etiske arv fra Bibelen og de ti bud ikke forvaltes godt nok. Hverken av skolen, av presteskap eller av Stortinget. Jeg er et enfoldig menneske, enfoldig i den forstand at jeg tror på de gode gammeldagse dyder. Jeg tror at man ikke skal lyge, og jeg tror at man ikke skal stjele, og at man ikke skal snakke stygt om naboen, hvis han ikke er vriden da. Men i dag, hva er det som skjer i dag? I dag så lyges det, det stjeles, det hores, det drepes og det herjes over en lav sko. Og det er ingen som sier fra, det er ikke mange nok som sier fra, hverken innenfor presteskapet eller innenfor politikken. Og vi trenger alle et korrektiv. Vi er nødt til å ledes. Vi er villfarne får. Jeg er et av dem. Jeg har mistet barnetroen, og jeg prøver å finne fram til troen. Men hva slags hjelp får jeg av folk som Isaksen og folk som Kjell Mande Bondevik, når de ikke sier fra? Der er ingen som renser templene lenger. Det dulles og dilles med allmuen. Og presteskap og kirkens talsmenn klynger seg til en smal, sporet nisje av formalisme, dogmatisme og generell og uspennende preik som ikke treffer den store masse av villfarne får, men som støter dem fra seg. Og grunnen til dette er, og nå skal jeg slutte slik at andre slipper til, er blant annet at dere som voktere skal være, dere er med og skaper Bastiansen-forholdene. Dere har ikke courage, jeg etterlyser couragen, motet til å stå opp og si fra. Dette er nesten Vesterlandets undergang, for å dramatisere Spengler litt. Roper du på den sterke mann, er det det du gjør? Nei, men jeg roper på den som med vanlig, som ut fra vanlige vettuge vurderinger må forstå at enten man er kristen eller vantro, så har man behov for normer. Og hvis det ikke er ungen i skolen for i seg, jeg tror jo ikke, men det har aldri skadet noen at man i skolen for i seg synger en sang, en kristen sang eller har en andakt. Snarere tvert imot. Vi må læres opp til moral og god. Ivar, vel du mener at også kyrkja er i ferd med å fjerne seg fra de ti buda? Det er jo ikke tvil om det. Kyrka har en møllestein rundt sin hals. Og vet du hva det er? Det er at de står ikke nok frem for å bli kvitt det som er det farligste i alle sammenhenger. Nemlig den store likegyldighet. Og de mangler også en medmenneskelig omtanke. Og for alle de som er utenfor, de får tak i barn, de får tak i oldinger som ligger og frykter døden, men de får ikke tak i det store havet av mennesker, hvor det er en potensiell interesse for. Vi er alle, nedlagt i oss alle, er en spire av det gode. Vi vil være skikkelig alle sammen, men vi oppdras i dag ikke til å være det. Derfor er det forfall. Riksadvokaten hadde et intervju i Stavanger Aftenblad i mars i år i forbindelse med at han var 50 år, Georg Fredrik Ribermoen, og han og det intervjuet bør mange lese. Det slår han at kriminaliteten er seksdoblet siden 1960-årene. Drap og voldtekter som øker. Det å skifte kone er for mange det samme som å skifte bil, sier Ribermoen. Og
så er det også dette, det er bedre å skille seg enn å skape ufred hjemme. Barna tar mer skade av denne ufreden enn av skilsmisse, blir det for eksempel påstått. Men så sier Ribermoen, men skulle ikke den fremste forpliktelsen være å skape fred hjemme og sette barnas behov foran egne, spør man seg. I alle fall bør terskelen for skilsmisse og familieoppløsning settes meget høyere. Og Arne Johannesen, du ser litt mer på terrenget enn på kartet som leier i lensmannsetatens landslag. Og ødelagte hjemme, hvordan møter vi det igjen ute på gatene? Det er jo ingen tvil om at på mange måter så avspegler kriminaliteten en samfunnsutvikling. Og jeg tror at noe av problemet det er at det mangler engasjement. Det er jo enig som det også var sagt herifra, at en tar ikke nok ansvar. Pluss at jeg føler at litt av grunnen det ligger at vi strever voldsomt etter det perfekte. Enormt streving etter både materiell og forskjellige andre gode. Og skilsmiss og alt er jo selvsagt en årsak av samfunnsutvikling også. Men det vi ser, det er at ungdommen, de vil egentlig ha grensesetting. Vi opplever jo på lørdagskvelder for eksempel foreldre som ikke vet hvordan ungene hendigjer hen, og hvordan de opptrer. Og jeg føler at veldig mange unger, de ville heller at foreldre kom ut og hentet dem om lørdagskvelden, og brydde seg litt mer. I tillegg så tror jeg at det er helt vesentlig det som Inge Lønning sa, at ungdom og barn, de gjør sånn som foreldre og voksne gjør, og ikke sånn som de sier de skal gjøre. Så sånn sett så tror jeg foreldregenerasjonen har et enormt ansvar i forhold til både kriminalitetsutvikling og ellers. For eksempel, hvor mange er det som med god samvittighet kan si at når de reiser hjem at de på syden, ikke tar med seg litt ekstra brennevin og vin i kofferten? Dette er noe som ungene legger merke til, blant annet. Vi kunne gått veldig langt i sånne eksempel. Selvsagt så er det en enorm påvirkning av barn og unge via fjernsyn, bildemedia, sånn at de lærer seg faktisk at å løse konflikter, da gjør du med vold i stedet for å kommunisere. Det er liksom den måten ungdommen reagerer på, og det er et alvorlig sykdomstegn i samfunnet når unger ned i 10-12 års alder går med kniv i lomma eller veska på skolen. Da er det et skikkelig sykdomstegn. Tror du det er 10 bud av mer ny respekt for deg kan være med og... Ja. Eller er det ikke det vi trenger? Jo, jeg tror det som er viktig, det er nesten omsorg og respekt for både hverandre og en del normer i samfunnet. Om det er det 10 buda, det er ikke jeg så veldig opptatt av personlig, det må jeg si. Nei, jeg er veldig opptatt av respekt. Mm. Jeg skal ha et spørsmål til publikum også i kveld, og vi holder oss til tema og spør. Vil du at det 10 bud igjen skal bli rettesnor for vår moral? Vil du at det 10 bud igjen skal bli rettesnor for vår moral? Hvis du vil det, ja, 815-22-003. Ja, 815-22-003. Nei, 815-22-004. 815-22-004. Og det koster, det må jeg også si, 2,10 øre å stemme. Vær så god. Ja, i dag så vet vi at miljøet rundt omkring oss, det påvirker oss. Og i dag så ser vi at både kiosker og butikker og sånn, de serverer veldig mye av litteratur som ikke passer inn i de kristne miljøene. Og det er ikke nok å bare skjerpe oss. Hvis moralen skal endres, så må det bli en holdningsendring. Vi må forstå at vi trenger en kraft utenom oss selv, som kan hjelpe oss til å komme inn i et litt annet leie. Og der er for oss som tror på Gud som skaper og Kristus som frelser, så ser vi at når folk forstår hvem Jesus Kristus, verdens frelser, er,
og bli kjent med ham. Han gjenspeiler de ti bud i sitt liv. Og hvis vi blir kjent med Jesus, så vil vi også bli glad i de ti bud, si at dette er det beste for oss. Dette vil vi gjøre, ikke av tvang, men fordi vi ønsker det, fordi vi ser det er det beste. Men det er jo, som du sier, frivillig. Og det må jo være frivillig å synde mot, eller bryte disse budene hvis det ikke skader andre. Det må jo være lov å leve etter kardemommeby-lov. Det er sånn jeg også har oppfattet Bibelens normer, at Gud han har skapt oss med en fri vilje til å ta våre egne valg. Og derfor, selvfølgelig, det er det menneskene gjør i dag. De velger å ikke tro på Jesus, de velger å stjele, og så videre. Ja, jeg har lyst til å bare komme litt tilbake til det vi snakket om tidligere her. For det er noe med tidsånden som jeg er opptatt av, og som jeg tror har sammenheng med en generell oppløsning av normer i samfunnet. Det er nok riktig. Men når dere beskriver samfunnet i dag som så fryktelig, som jeg nå har hørt, så må jeg si, jeg har lyst til å si at det er jo mye bra også da. Og det er jo virkelig grunn til å glede seg over at folk også engasjerer seg. Og jeg må si at når man igjen får høre at de og de er så og så ille, og at det går så gærlig, det er selvfølgelig fælt at folk går med kniv på skolen. Det er jo helt uakseptabelt. Jeg skulle ønske at man kunne få en renessanse for de ti bud, for jeg tror at alle uansett søker normer og trenger det. Men vi må på en måte være litt forsiktige med å beskrive det samfunnet som er preget av en tidsånd som vi ikke kommer utenom, som så forferdelig som jeg synes jeg har hørt her nå. Det er sånn at livet er ikke så lett, ikke for noen, og alle har sitt å slite med. Og da får vi også være snille og greie, det synes jeg er bra. Samtidig så synes jeg det er veldig fint at Inge Lønning snakket om fellesskapet, og at Karsten Isaksen brukte uttrykket solidaritet som det første og viktigste, sånn som jeg oppfattet det. Og det er jo noe med materialismen og pengejaget nå, altså dansen rundt gullkalven, som jeg synes på en måte er kanskje det grunnleggende problemet, at vi har blitt så materialistiske og så egoistiske egentlig i forbindelse med det å søke materielt kav. At samfunnsånden, tidsånden, gjør at mange føler avmakt i forhold til det på en måte å sette seg ned med ungene sine, ha bedre tid og kunne greie å skape det livet om de verdiene som en ønsker å satse på. Bondevik. Det som jeg tror er viktig å få fram siden solidaritet og fellesskap var nevnt her, og som er veldig viktig, det er jo at det er en sammenheng selvsagt mellom individualetikk, altså det at mennesker lever i strid med for eksempel de ti bud, og at fellesskapet går i oppløsning. Og det er det jo etter mitt skjønn mange som ikke har tatt inn over seg. Brudd på de ti bud, det fører jo til at vi mennesker lider som enkeltmennesker, men det følger jo også for eksempel til store økonomiske tap for samfunnet. Den kriminalitetsstatistikken som Arne Johannesen var inne på, den koster oss jo milliarder i året. Så en renessanse for de ti bud vil jo også være økonomisk besparende. Jeg tror at det vi høster frukten av nå, det er kulturradikalismen og kulturliberalismen på 60- og 70-tallet. Som 68-tallet også, som ellers hadde mye bra med seg, hadde med. Altså, nøytralitet, vi må for all del ikke dytte på ungene i skolen noen normer, at noe er rett og noe er galt. De skal velge fritt på øverste hylle, alt er like godt. Og så etterlater vi en generasjon i forvirring, og da går det selvsagt galt for mange. Dette høster vi fruktene av nå. Vi må våge å si at noe er rett og noe er galt. Ikke fordømmende, men som hjelp. La meg ta ett aktuelt eksempel. Men hva er skillnaden på å si noe, at det er fordømmende til hjelp? Hvor går grenser der? Det våger ikke du å si, for det kan virke fordømmende, så du vil ikke si noe. Det er jo sånn kirka er i dag. Jeg tror faktisk, at de sier ikke ifra i redsel for å være fordømmende. Jeg tror faktisk det går mer på måten du sier ting på, enn hva du sier. Du kan med ditt kroppsspråk og på andre måter prøve å si at jeg er mye bedre enn deg, du er en drittsekk, er veldig bra. Hvis du formidler det, så hjelper du ikke det mennesket i hele tatt. Men hvis du klarer å formidle at dette budet, det er gitt deg for at du skal få det bedre, og det er jo det alle Guds bud er, så har du hjulpet det. Jeg tror som sagt det er mer på måten. Og la meg ta et eksempel på den dobbeltmoralen som rår i samfunnet i dag. Nå reagerer vi alle med full rett på at vi får avdekket stadig mer seksuelle overgrep, blant annet mot barn. Så er det jo en del av de som reagerer som lar pornografien flyte fritt i samfunnet.
Når vi vet hvilken skadevirkning det er, og at det forkvakler folks syn på seksualliv og samliv, og kan også slå ut i sånne ting. Det er bedre enn det. Ja, det mener jeg, alminnelig menneskelig fornuft når du ser hva du finner i blad. Ja, hvordan... Alminnelig menneskelig fornuft, det er jo det man gjerne, og liksom ta til sans og samling, det er jo sånne argumenter som veldig mange trekker med når de ikke har noen saklige argumenter å komme med. Da er det sunt bondevett og sånt man skal trekke til. Nei, men altså det du sier om seksualitet, det er jo så typisk for Kristelig Folkepartis standpunkt, og det er jo også Kristen-Norge i et nøtteskall. Altså denne fiendtligheten til naturlig utvikling av kropp og seksualitet, og denne seksualangsten som de vil dytte ned over ørene på oss alle, det er helt typisk for det kristne budskapet. Og det som denne debatten her viser, det er jo bare det at det er jo så, altså dette er jo en etikkdebatt med skylapper. Jeg synes det er veldig merkelig å sitte her som representant for hedningssamfunnet og være liksom den eneste utenforstående i denne samlede kristne forsamlingen og liksom skal kunne si noe meningsfullt. Altså, du mener at du er den eneste som sier noe meningsfullt på det du... Jeg synes at når alle andre sitter her og sier at problemstillingen er at vi følger ikke de 10 bud, så synes jeg virkelig at dette er en veldig, veldig ensidig etikkdebatt i stedet for å kanskje diskutere hvorvidt de 10 bud er et egnet etisk redskap til å veilede oss i et så komplisert samfunn som vi er i dag. Må tenke på at... Hva er ditt svar på det? Må tenke... Hvis du ser litt historisk på det, så er dette her en etikk som ble utviklet for flere tusen år siden i et veldig enkelt stammesamfunn. Og så skal vi anta at denne etikken skal kunne bare videreføres til et postindustrialistisk samfunn som er så til de grader komplisert som... Altså, du snakket om ting som abort. Altså, vi har problemstillinger som genmanipulering og sånn. Hvordan i all verden skal man kunne bruke kristendommen, Bibelen og de 10 bud som etiske veiledere for disse kompliserte spørsmål? Altså, der er det snakk om at vi må utvikle verktøy som er egnet til det vi skal bruke til. For eksempel da å ta utgangspunkt i humanetikken som går for å sette menneske i fokus i stedet for å sette Gud og en overtro i fokus som er bare et gammelt eventyr egentlig. Vi må bare kort få lov til å... Folk svarer, spørsmålet ligger ute. Ja, vi må bare kort få lov til å si at vi er vel enige om at vi skal snakke sant om hverandre, enten vi er hedning eller kristen. Ja, men og når du... Kan jeg bare få lov til å fullføre en setning? Når du sier at... Du skal ikke ta ordet fra nesten din. Nei. Vær så god, Bondevik. Noen ganger så er det beste. Nei, selv om du er hedning, så må du... Det er i hvert fall et bud her. Du skal ikke ta ordet fra Bondevik nå. Jeg har selvsagt ingenting med sannheten å gjøre. Det er direkte brudd på budet om at de ikke skal lyve. Når han påstår at de har et seksualfientlig syn og seksualangst. De har et mer positivt syn på seksualliv enn kanskje folk flest har. Ja, innenfor de rammene kan de få lov til å snakke deg, ja. En setning til. Men hva synes du? En setning til vil han gjerne ha. Han vil være så snill. For eksempel med de som har en seksualitet som ikke er innenfor den A4-ramme, for eksempel jeg som homse. Hva sier du til meg? Hvordan skal jeg leve ut min seksualitet? Kan jeg få lov til å snakke ut en setning? Og det var at det jeg tok opp, det var pornografien, og det er intet med et positivt syn på seksualliv å gjøre. Det er jo pornografien som er seksualfientlig. Ja, hvor har du det fra, for eksempel? Altså, hvordan kan du dokumentere at pornografi i seg selv er så skadelig? Altså, erotikk, det å se mennesker i seksuell utfoldelse, i ord og bilder. Altså, dette er jo et klassisk dogme. Hvor kommer det fra? Altså, er det moderne forskning som sier dette? Han må jo få sjanse til å svare, Johansen. Jeg kan jo da snakke med, og dette vet også de som jobber innenfor kriminalomsorgen en del med mennesker som har begått seksuelle overgrep, og du vil finne eksempel på at en del av de er stimulert av den grove pornografien. Ja, men du vil også kunne finne eksempler på det stikk motsatte, og jeg leste i avisa denne uka en undersøkelse, og jeg skal ikke si at denne er riktig, men den sa at pedofile som har tilgang til pedofil pornografi faktisk er mindre i farezonen for å begå overgrep enn de som ikke har det. Så altså, å komme trekkende med eksempler er ikke noe bevis. Ja, takk skal du ha. Takk skal du ha. Nei, et øyeblikk, nå skal vi bort her til Øyvind Benestad, som du er med ved denne aksjonen verd å vente på, altså ikke sex før ekteskapet. Stemmer. Ja. Ja, vi har startet den fordi vi har følt at kristne har vært alt for passive, alt for tause og kanskje alt for feige til å komme på banen
mot den enorme påvirkningen som skjer gjennom media, gjennom all mulig opplysning som er liksom nøytral, men som altså er en nytelsesfilosofi som vi legger bak. Og vi har ønsket å gi kristen ungdom argumenter, vise dem at det finnes mange gode grunner for å leve annerledes og være en motkultur i forhold til det som preger samfunnet i dag på det seksuelle området. Vi mener ikke at det er liksom det aller viktigste i verden, men det har store betydninger for enkeltmennesket og ikke minst for familielivet, hvordan folk innretter seg på dette området. Og når dere nå gikk ut med denne aksjonen, eller hva vi skal kalle det, så ble det på mange hold latterliggjort. Ja, delvis, men det hadde vi jo ventet da. For det er noen... Hvorfor er det slik at de som tar Guds ord da, på alvor blir latterliggjort i dagens samfunn? Jeg tror fordi det er så annerledes på mange måter. Det er liksom så sært, synes mange, fordi vi er i såpass mindretall i vår kultur i dag på akkurat det feltet. Og da det er det klart at synes folk at når de ikke kan gjøre som de vil, da kommer de så og dømmer oss og sånn, så da vil man gjerne ta den holdningen. Men ellers så må jeg si at jeg har vært forbauset over hvor saklig en del av referaten også har vært, så vi er egentlig veldig fornøyd, for det viser at det er et alternativ som folk tar litt på alvor. Dagrun Pedersen, er det viktig for deg å vente med sex til du er gift? Det er viktig for meg, ja. Hvorfor da? Altså det har mange grunner. Det er klart at jeg har min begrunnelse, i og med at jeg er kristen, så har min begrunnelse begrunnet i Bibelen. Men for meg så er det også veldig viktig å se det fornuftsmessig i det. Og da tenker jeg på Dagrun, som menneske med følelser og alt, i forhold til en partner. Altså med trygg ramme, med forståelse. Jeg skal gi min mest intime gave, og da skal det være i en ramme som jeg er 100% trygg på. Og hva kan en være mer trygg på enn ekteskapet? Det er jo klart, nå er det mye skilsmisser og sånn, men det blir liksom en annen debatt. Altså, jeg vil ha en ramme rundt det. Jeg vil ikke dele ut den mest intime gaven og mest beste gaven til hvilken som helst. Den skal bli tatt godt imot. Og derfor så mener jeg at ja, det å vente med sex til ekteskapet, det er det mest fornuftige, selv om man er kristen eller ikke kristen. Det er jo dette vi har lært, men dette er jo i dag helt uvanlig, Karsten Isaksen. Ja da, men unge mennesker er ikke uten moral. Men moralen deres er veldig enkel. Hvis begge er enige, så er det all right. Og det er ikke bare unge menneskers moral, men det er moralen på dette området for veldig mange i dag. Er det en grei moral? Ja, den fungerer godt, den. Det betyr at man kan ha sex første kvelden, hvis begge er enige, da. Men det er jo et historieløst samlivssyn, da. Og så er det jo nummeret før voldtekt, der holder du at én er enig. Men hvor skal grensa hvis du ikke går der som Dagrun har sett den? Nei, det mennesker er ute etter, det er å få livshjelp. Og vi har jo blitt moralske debattanter i kveld, da, som man alltid blir når man tar opp dette. Men jeg tror ikke folk er så skrekkelige, men man er ute etter livshjelp. Og det folk vil, det er at innen de dør, så vil de gjerne ha levd. Det er det det handler om. Og jeg tror ikke at de 10 bud å holde det gir oss et godt liv. Jeg har vært alt for flink til å holde det 6. bud, så jeg har jo kommet til den situasjonen at jeg begynner å angre synder jeg ikke har begått. Begynner å angre at jeg ikke har begått dem. Det er fælt å få pubertet når man er 40, altså. Mm. Og det er jo det de kristne gjerne vil, at ungdom som har en naturlig seksualitet som våkner i begynnelsen av puberteten, hva skal de gjøre med den? Altså det er sikkert greit for Dagrun Pedersen å holde på sin seksualitet til den kommer innenfor ekteskapets rammer, men for mange unge mennesker så er dette krefter som vokser fram i dem, som er veldig sterke, og bare fortelle at her skal du legge lokk på, ferdig med det, dette får du vente med, du får holde liksom hendene over dyna og hele dette her, i stedet for å gi dem moralsk, etisk veiledning på et helt annet grunnlag enn det Bibelen legger til grunn. Altså, det er ingen grunn å vente til ekteskapet. For noen så er det veldig, veldig naturlig, det er åpenbart for de kristne, men for mange er det ikke det. Og det i seg selv, og det å si at man skal vente til ekteskapet, hvorfor skal det være en overordnet regel for alle? Altså, folk er veldig forskjellige. Det er jo ikke det, det er jo for veldig få det. Ja, men bør det være det? Altså, er det galt at folk er forskjellige? Ok. Vi kan ikke la hedningene overta helt her i kveld. Vi har en ung teologistudent att med deg. Vær så god. Ja, jeg har bare lyst til å gripe fatt i det du sier, når du sier dette her med at du vil tenke på det fornuftsmessige i det. Og da tror jeg at det kan oppsummeres som at seksualitetens rom har noe med tillit og kjærlighet å gjøre. Men tillit og kjærlighet, det er jo ikke bare begrenset til forhold innenfor ekteskapet. Så spørsmålet er om vi når vi skal ta en moderne tid på alvor, faktisk må si det at
kjærlighet utenfor ekteskapet forplikter like mye. Jeg litt redd for at når vi hekter oss opp i dette her med buda, få buda på banen og sånn, og det skal liksom være livets mål å holde det, da ender vi opp som farisere. Og det gikk gærent en gang før det, altså. Så du ikke så glad for det tibuda? Tibuda mål i seg selv, det kjærligheten som teller her, altså nestekjærligheten og sånn. Og det jo det vi må se på som det alvorlige her, at individualismen, ekstrem individualisme, fortrenger den nestekjærligheten som bør komme fram. Men her må jeg også si det at det nytter ikke å skylle på ungdommen, altså. For det at miljøbevegelse, antirasistisk bevegelse og sånn, dette her er samfunnsmoral. Og her kan ingen sitte på noen høye hester og snakke om noe annet, altså. Har du de tolkinger av buda? Du er kommende prest, hvis du vil bli prest, da. Men kan vi tolke skrifter liksom som det passer oss, Inge Lønning? Nei, er ikke det litt forvirrende? Bør vi vel helst ikke gjøre. Bibelen, som et hvert historisk dokument, har krav på det minimum av respekt, at man tar den på alvor, selvfølgelig. Men jeg har følelsen av at vi nå er litt inne i en blindgate for denne tradisjonelle norske debatten om, så å si, klokkeslett for når du kan ligge sammen. Jeg er jo ikke sikker på at det er det mest brennbare etiske problemet vi står overfor. Og jeg tror heller ikke det er så veldig fruktbart å diskutere hvor stor stemmestyrke du skal bruke når du proklamerer de ti bud. Det er jo ikke der man løser problemene ved at autoritetspersoner bruker store bokstaver. Det har aldri fungert. Og det fungerer enda mindre i dagens samfunn enn før, fordi dagens samfunn aksepterer ikke utvendig autoritet og store bokstaver. Det som er krisen er jo at det ikke er noen levende verdiformidling i det materielle overflodssamfunn. Vi er blitt ekstremt opptatt av å vedlikeholde alle våre materielle verdier, men vi er nesten ikke opptatt av å vedlikeholde de immaterielle verdiene. Og resultatet er at flere og flere mennesker faller ut av et levende fellesskap, og da har de heller ikke noen motivering for å leve etter normer. Hvorfor skulle de bry seg om normer hvis det ikke er noen som bryr seg om dem? Hvorfor er det unge mennesker velter gravstøtter en masse som de gjør i Norge i dag? Det er naturligvis fordi svært mange unge mennesker har et behov for å provosere. Provosere det etablerte samfunn, og den sterkeste provokasjonen du kan velge, det er å velte gravstøtter. Da treffer du folk i sentralnervesystemet. Men det vi må spørre oss selv er jo, hva er det som får unge mennesker, for dette dreier seg om mennesker mellom 15 og 25 år, og stort sett gutter. Hva er det som gir dem dette desperate behov for å provosere? Jo, det er et samfunn hvor kommunikasjonen har brutt sammen, og først og fremst kommunikasjonen mellom generasjonene. Og det er det min generasjon og vår generasjon som har ansvaret for det, ikke ungdommen som har ansvaret for det. Men de har tross alt ansvaret for sine handlinger. Selvfølgelig har de det, og jeg mener ikke å unnskylde handlingene. Handlingene er avskyelige. Men det spørsmålet vi må stille oss er, hvorfor kommer den slags handlinger? Og hva er det med dette samfunnsfellesskapet som ikke fungerer, når mennesker griper etter den type provokasjoner? Lansen? Ja, vi har jo eksempler på kirkebranner, som vi selvfølgelig synes er fryktelige. Men da vil jeg jo si, hva er det som skjer i en menighet? Hvis det skjer, da er det jo også et fellesskap som dukker opp. Altså da finner jo folk sammen og stiller opp for verdier og for å bygge opp det som på en måte også er et viktig bidrag over felles kultur, nemlig kirka. Jeg tror at det står mye sterkere rundt omkring i landet enn det vi får inntrykk av å høre på denne debatten her. Og jeg mener at... Ja, står sterkere, men det er godt å hende at kirka står sterkt, men hva står hun for? Det er det som er så vanskelig å få tak i i dag, for den står for noe helt annet enn den gjorde for en generasjon siden. Vi lever i et mer komplisert samfunn, og vi lever i et flerkulturelt samfunn, men det blir jo helt feil hvis en tror at det var så mye bedre før. Altså hvis en tror at avdekking av seksuelle overgrep i forhold til barn, at det er nytt. Altså det avdekkes nå, men jeg tror at det var verre før.
Det var veldig mye var jo mye bedre før. Jeg siterte riksadvokaten her i stad. Altså, kriminaliteten har seksdoblet seg. Det er seksdoblet seg 1960. Jo, jo. På en generasjon. Også vi har mye å gjøre opp den voksen foreldregenerasjonen som vi representerer. Selvfølgelig har vi det. Og jeg tror at det er viktig at vi står for noe, at vi mener at noe er rett og noe er galt, at vi tar det litt mer med ro, demper det materielle presset og prøver å ta bedre vare på hverandre. Det tror jeg. Vi er jo alle opptatt av at vi ikke skal legge stein til byrden for de som har nok å bære fra før. Jeg synes det er lett å si at det er skilsmissebarna som gjør feil ting, og at det er foreldrene som svikter i de tilfellene. Jeg synes det rett og slett er for enkelt. Jeg vil si det også, at jeg tror å oppdra unger i dag til å ta ansvar, til å være selvstendige, vise respekt for andre, som du nevnte i stad, og ha også selvrespekt, det er det som kan gi ungene ryggrad til å tåle det samfunnet de skal ut i. Men vet vi hva som skjer i dag? Ja, jeg vet kanskje for lite. Ja, gjør vi det? Jo, men altså, jeg synes det blir så trist og leit alt sammen her. Det er mye positivt. Jo, men er det ikke veldig vanskelig å forstå samtiden? En skjønner det ikke før den er blitt historie, da ser en hva som var galt. Men det er jo en av oppgaven til deg som politiker, å være i stand til å se hva som skjer rundt deg. Ja. For du er jo... Og de på PS-holdet, både faktisk politikere og foreldre, være mer ute i gatebildet. Være der som ungdommen befinner seg. For jeg synes at Anne-Enger bagatelliserer litt problemet nå. Og det opplever jeg faktisk veldig ofte når jeg snakker med foreldre og politikere. At de vet ikke hvordan situasjonen er. Jeg vil ikke overdramatisere. Det er ikke behov for. For det er rimelig ille på en del felt. Det er dramatisk. Ja, det er dramatisk. Og jeg er opptatt av at foreldre og andre som har et ansvar må vise mer ansvar og være mer i lag med ungdommen for å blant annet sette grenser. For det er, jeg er helt overbevist om at Inge Lønning, han har faktisk kommet til kjernen av problemet når han er opptatt av dette med å vise i handling hvordan en bør leve. For ungdommen, de gidder ikke å høre på ord. De er opptatt av å se på forbildet og følge dem. Det er rimelig overbevist. Det ser vi om både fra idretten, vi ser det innen popverden. I alle sammenhenger så er de opptatt av forbildet. Og hvis forbildene svikter, så er det vanskelig å være ungdom, for da får de så uklare signal. Og den uklare signalgivningen til ungdommen, det er kanskje et av de største problemene. Jeg nevnte smugling, jeg kan nevne svart arbeid og så videre. Det florerer av en del sånne ting som mer eller mindre er akseptert. For ikke minst snakke om heimabrenning. Du ser i Nord-Trøndelag ordfører som nekter å skrive under på et opprop om dette. Hva signal gir vi til ungdommen? Men det kan jo av og til være noe feil med loven også, som disse politikerne vedtar. Altså, ja, de oppretter et statlig vinmonopol der de tar ågerpriser for varene, og tvinger jo folk til å brenne litt hjemme. Men det ser jo ikke folk på som særlig stor synd da. Men poenget er at vi vet, Per Ståle, at det er sammenheng mellom tilgang på alkohol og forbruk. Det er ingen som kan motvise i dag. Ja, da. Og når da foreldre sitter hjemme og drikker rimelig tett på lørdagskvelden, og så kommer ungdommen på 17 år hjem, og så får han en formaning om at du bør ikke drikke alkohol. Det er ikke bra. Hva er det da ungdommen forholder seg til? Er det det muntlige budskapet fra faren og mora, eller er det hvordan han ser deg på en fest? Jeg er ikke i tvil om at når foreldre ikke kan ha en festlig sammenkomst uten alkohol, så lærer vi også foreldre at alkohol og fest hører sammen. Det må være ro å arrangere en 50-årsdag uten at det skal være alkohol. Og det, selv om du er 50 år bare en gang i året, eller en gang i livet, vel merket, så må det være rå. Så dette er signalet. Talte Johannesen sånn at jeg trenger ikke ta opp det spørsmålet. Og jeg tror det er klart, en skal ikke tegne bildet alt for mørkt, som Anne Engel Hansen sier, det er mange lyse sider ved livet, og de gleder vi oss over, men det er jo en del statistikk som er helt klar.
Og det som vi sto i fare for en stund her i debatten i sted, var jo å falle i den grøfta vi ofte gjør, nemlig at moraldebatt blir en ensidig seksualmoraldebatt. Det er et av de tidbudene. Ja, vi må ikke få det inn når vi er ferdig med det. Ja. Så jeg synes det er veldig. Nå har vi blitt enige om at sex før ekteskap ikke er synd, Bondevik. Ja, hvis alle er enige om det, så er det utmerket, men det er jo ikke sikkert at alle er enige om det. Er du enig i det? Ja, jeg er enig i det. Det er ikke synd. Hva? Det er ikke synd med sex før ekteskapet. Nei, det var ikke det jeg sa, det var det motsatte. Ja. Ok, da har du støtte fra Bondevik, Gudrun. Jeg synes det er en god holdning, og jeg tror den er både fornuftig og kristelig godt begrunnet. Men vi må ikke falle i den grøfta at det blir det eneste moralske spørsmålet. For meg er det et moralsk spørsmål at det skjer så mye vold i samfunnet, for det er en krenkelse av menneskeverdet, og respekten for liv og menneskeverdet er grunnleggende i kristen etikk. Økonomisk umoral, snyt på skatt i næringslivet og andre steder, det er et brudd på budet om at du skal ikke stjele. Og så har vi da den manglende hjelpen til folk ute i fattige land som er så populært i Norge å si at vi må løse våre egne oppgaver, vi kan ikke drive og hjelpe de nede i Afrika. Det er etter mitt skjønn i strid med kristen etikk, fordi at respekten for menneskeverdet skulle ikke stoppe med svenske grenser. Alle mennesker er like verdifulle. Så jeg tror det er viktig at vi også får den moralske debatten over på sånne spørsmål. Internasjonal solidaritet, menneskerettigheter, økonomisk moral. Og jeg har ikke funnet noe bedre grunnlag for å reise en kamp på disse områdene enn det kristne synet på mennesket og de kristne verdiene. Det er jeg overbevist om er det beste grunnlaget vi har for å ta opp denne kampen. Jeg har lyst til, Lønning, å snakke litt om konsekvensene av at samfunnet er i ferd med å gå i oppløsning. Og konsekvensene av at presteskapet og politikerne ikke står vakt i gevær. Jeg tror at resultatet av dette blir at man er i ferd med å ta liv av den barmhjertige samaritan. Jeg har opplevd det selv, altså. Jeg har gått forbi fylliker som ligger og dauer i grøfta, eller folk som har forspist seg på narkotika, og jeg har sett at folk har gått forbi uten å løfte en finger. Dette ville aldri mesteren ha gjort, og heller ikke hans disipler. De ville ikke ha gjort noe slikt, de ville ha ropt vakt i gevær, og de ville ha advart. Og så kan man si, hvorfor skal man rette kritikken mot presteskapet og politikken? Jo, fordi at det er meget viktige personer i samfunnet. Vi har to representanter her ved siden av meg, Isaksen og Bondevik. Bondevik, han er politiker og lever av å være politiker. Han burde ha vært hyrde og sogneprest hjemme i Molde. Og Isaksen, han er også prest, men han ernærer seg, og han gjør seg rik på foredragsvirksomhet utenfor kirken. Og det synes jeg er en besynderlig opptreden av en kirkens tjener. Og det er ikke noe vondt, men du har lov til det. Så det er den siden jo, men, av saken. Men det kan jo være slik at det som ble sett på som synd og dårlig moral tidligere, ikke nødvendigvis er det i dag. Nei, det er klart. Jeg er ingen vekkelsespredikant, altså. Men det er klart at jeg er gjerne predikant, men ikke vekkelsespredikant. Men det er klart at... Men egoismen, er ikke det som du delvis er inne på, at vi ikke bryr oss egoismen? Ja, problemstillingen... Vent litt, Albert, for jeg vil spørre deg, Bondevik. Jeg vil inn på dette med brudd. Er det synd å bryte ekteskapet? Ja, det er det, men det er så vanskelig for mange at det går i stykker, og da er det omsorg og tilgivelse også i en slik situasjon. Vent litt, altså, fordi at dette er jo også veldig, det er sikkert mange som skiller seg med god grunn, jeg er fullstendig klar over det, men det ligger jo en voldsom egoisme bak her, for barn i en viss alder, uansett hva fraskilte sosionomer måtte hevde, tar jo enorm skade av å se at foreldrene går ifra hverandre og svikter. For eksempel å ha funnet en ny mann, eller... Det er jo et svik mot særlig sine barn. I sånne spørsmål tror jeg vi skal være litt forsiktige med å skjære alle over en kamp. Ja, jeg sa jo det. Og det er ikke for å svekke budskapet, men for noen har det blitt veldig vanskelig og vondt, og jeg har jo truffet mange slik, og de har ikke hatt noen annen utvei, og det må en respektere. Men jeg tror nok også at det i mange tilfeller er et spørsmål om holdninger, for ukepressen, den formidler jo den holdningen at folk kan gå fra og til hverandre, fra et parforhold og til et nytt. Det er jo det hele ukepressen formidler fra uke til uke, og det er klart det skaper holdninger som gjør at i noen tilfeller har det kanskje blitt for lettvint. I andre tilfeller er det vanskelig. Vi spurte de som ser på oss om de vil at det tilbud igjen skal bli rettesnor for vår moral. Og 55 000 av seerne våre har synspunkt på det og en mening om det.
Og her har det resultatet. 91,5% vil at det ti bud skal være i rettesnor for oss. Hvordan tolker du det, Karsten Isaksen? Jeg er overrasket. Positivt eller negativt? Nei, jeg er positivt overrasket. Men de ti bud ble jo gitt den gangen etnobadefolk skulle bli fastboende. Og grunnen til at de står sterkt en dag i dag, det er at de er minste felles multiplum hvis mennesker i det hele tatt skal leve i et samfunn med hverandre og ikke leve på hver sin utpost. Så jeg tror det er mye vett i de ti bud, og bryter vi dem systematisk over lang tid, så faller samfunnet fra hverandre. Mm. Er du like overrasket som Isaksen, Inge? Nei, egentlig ikke så veldig overrasket. Det var vel litt høyere enn jeg hadde forventet, men samtidig så vil jeg jo legge til at jeg tror ikke vi løser de problemene vi har løst i dag med en popularitetsmåling for de ti bud. Fordi det er ikke populariteten til normen det kommer an på, men hvorvidt vi lever etter dem i praksis. Og jeg vil jo minne alvor om at poenget med den barmhjertige samaritan var jo ikke at han stilte seg opp og ropte vakt i gevær. Han gjorde noe, faktisk. Takk, det må bli siste ord, og sier disse buda var så populære blant våre sjåere i kveld, så kommer de her som en avslutning før du kan se hvem som har laget denne sendingen. Tirsdag er det Holmgang og Nils Gunnar Li. Vi er tilbake om 14 dager. Neste torsdag er det håndballkamp. Tusen takk for i kveld.